utført. Er det forhjul eller bakhjul som nå monteres? Nei, det er jeg litt usikker på, men jeg ser på den bolten i midten her at det må jo nesten være foraksel dette. Men er dette fagmessig utført? Ja, det vil jeg påstå. Og bare fagfolk som står her med borre i hånd, bokstavelig talt? Ja, vi har jo litt dårlig samvittighet i forhold til sikker jobbanalysen. Vi ser at de har litt dårlige arbeidsstillinger, men det går for en liten periode. Så Veritas, de er ikke ønsket her akkurat nå? Nei, det er de ikke. Nok et team, og er det Atla, eller er det... Atla, fantastisk. Og her er det kjøredressen. Dette er den perfekte kjøredressen. Det ser ut til å være en stor grad av arbeidsdeling her, altså. Ja, her er alt perfekt oppdelt, så vi er på designgruppen akkurat nå. Ok, men det ser ut til å være en stor grad av trivsel i denne gruppa i hvert fall. God mat og smil. Ja, det er veldig viktig. Det blir satt høyt på agendaen, trivsel. Og det er typisk for bergenser, tror jeg. Ja, helt klart. Klare oppgaver her. Hvilken oppgave har du fått, forresten? Å lage drakten. Designer. På navnet på motoren, så er det 2-1-0. Fantastisk innsats. Utrolig, veldig bra. Utrolig bra, må jeg si. Lag nummer 5. Grand final 3. Oselva, listen til kjøre. Dette har vært et utrolig opplegg. Vi kom her i pøsreggen, skal bare rippe opp litt i det. Men så er det en iver, så er det en glede. Så mange fjorge folk, så mange hyggelige folk. Det er jeg veldig glad for å se. Og den gjengen, de kan ikke komme fra en annen og en bedre by enn Bergen. Veldig bra. Takk for meg, og ha en fortsatt fin kveld her i Stavanger.